Hejsan folkens, Superkliff här. Och idag så är det faktiskt torsdag. Och det är både en positiv och negativ dag. Det negativa är att det är något med en man. Jag gillar inte att säga det. Lite för personliga grejer. Och det var det negativa, och det positiva är att jag lagar film eller video. Oh, looking good. Men och så må vi ta och se på det skitväret här ute. Uff. Kan inte tro det. Trasigt. Men ja. Idag så tänkte jeg følgende. Jeg har ikke noe bedre å lage i dag, så hvorfor ikke lage Supercliff sin spesial toast? Det kunne kanskje vært noe. Så ja, let's get started. Ok, det første du trenger å gjøre da, er å sette på toastjernet. Tar det ledningen. Vis at det er et oransje lys. Du trenger tre brødskiver. En, to, tre. Og så går vi inn i kjøleskapet. Tar frem. Og sånn, oi sånn. Ta fram osten. Legg den inn på benken. Og så trenger vi denne kokt skinke av beste kvalitet. Da har jeg tatt og kuttet osten, som dere ser her. Ja. Som dere ser her, så har jeg tatt under, så har jeg tatt ost, skinke, og så ost opp igjen. Og så har jeg skinka der, så har jeg ost der. Men, og nå skal jeg ta og vise dere min lille hemmelighet, eller hemmelig hemmelighet, på Supercliff sitt. På Supercliff sin toast, rett og slett. Så da skal jeg bruke ta-da! Gastromat. Det er min lille hemmelighet. Tar det inn. Tar litt opp på skinka. Ja, den får vel hold. Så tar vi osten opp på skinka igjen. Ja, la meg fokusere litt der. Og da tenkte dere helt sikkert, hva skal egentlig Simen gjøre med tre brødskiver? Det skal jeg faktisk ta og vise dere. Ok, let's get started. Ok, som dere ser her, nå er det to brødskiver med akkurat samme, bare at det er gastromat på den ene, den i midten. Så ja, da gjør vi enkelt og greit, sånn som er det her. Tar den oppå der. Og så tar vi den oppå der, og så presser vi litt. Og så, nå ser vi at toastjerne, det har faktisk blitt mye, og det er blitt varm. Ok. Så setter jeg det oppi toastjerne. Eller kanskje den veien, vi får se.
greit. Bare press litt der. Oi, oi, oi. Der. Det er bare på grunn av den lille skalken der, sånn at den blir litt skjev. Så ja, så er det egentlig bare til å vente til alt er ferdig. Så får dere se når det er ferdig. Så ja, da var det ferdig. Se her. Ser ikke det godt ut? Og jeg ble veldig sulten av å se på det. Hvis ikke dere ble sulten av dette, så vet faktisk ikke jeg. Så det dere kan gjøre da når det er ferdig, det er enten å ta et glass melk, sånn som jeg har tatt, eller dere kan ta juice eller vann, eller uansett, men jeg liker best melk til toast. Jeg er klar til å smake. Oh. Mm. Skulle jeg rangert dette fra 1 til 10, så er det blitt en 10-er. Så ja, så snakkes vi igjen i morgen. I morgen er det fredag, og det er superfredag. Husk å skrive komment. Husk å skrive en challenge eller noe sånt der, eller spør om hva som helst. Bare si hei, for eksempel. La vi få 10 likes på denne videoen. Så setter jeg veldig stor pris på det. Så snakkes vi igjen i morgen. Ha det bra!